going to flight 345 to Oslo. We ask remaining passenger, please proceed to gate 14. The gate is closing. Ikke flere parkert og skiltet med sikkerhetsbelte er slått av. Når du åpner bagasjelapp, vær forsiktig så ingenting ramler ut, og pass på at du tar med alle dine personlige deler. For egen sikkerhet kan godt ut og vinge og propellområdet. Vi Widerøe, vi takker så mye for denne gangen, og så håper vi at alle sammen har hatt en fin tur. Vi ønsker på et snarlig gjensyn, og en riktig så fin dag. Ladies and gentlemen, welcome to Svolvær.